Hei! Velkommen til en YouTube-video. som da er det lenge siden jeg har lagt noe ut. Men jeg hadde lyst til å vise deg i denne videoen. 'Changing Station 2', Changing Station 2 fra By Annie. Og jeg har ei dame som heter Joyce, som har sydd en modell til meg. og nå skal du få hvordan den ser ut. Ok, Så mønsteret ser sånn ut. Changing Station. Der følger det med en kupong, sånn at du kan få den. Du kan få en video som viser hvordan du syr den. Men her skal du altså se. Den er kjempepraktisk. På utsida her så ser du ei lomme der du kan ha ting oppi. And changing station det betyr på en måte byttestasjon. Og du skal straks få se hva det er du skal bytte her. Så er det en borrelås, så du låser den opp. Så tar du den ut, og der er det en glidelås. Og her er det en mesh-lomme, så du kan ha f.eks. våtserviett oppi. Så bretter du den ut sånn. Der er det enda ei en lomme. Der kan du ha bleiene oppi. Og så bretter du den helt ut, og oppå der kan babyen ligge. Den er kjempepraktisk, og hvis du klikker på linken under, så skal du komme til mønsteret i nettbutikken. Virker ikke linken, så betyr det at jeg er utsolgt, men da får jeg det snart inn igjen. Så da håper jeg dette frister deg til å sy denne kjempefine veska. Ha det bra!